jeg skal bry meg. For det er kult. Gratis string. Polar. Du, det er jo cutling. Hvorfor har du ikke skjøs på? Det er ikke cutling. Er du ikke dum, sa han der som spurte om det stedet? Han spurte ikke om det, han sa det var det. Nei. Hacker han her nå? Du tuller med meg! Ja! Gjerne. Han bare stjal hesten! Åh, det er perfekt! Jeg har aldri... Hesten er jo så jævla treg da. Ja, men fortsatt, han bare gjemte seg, og så går han i full diamond ut til hesten, og så bare lever han og tar hesten! Åh, det er det beste jeg har sett. Vær så snill, Lexer, kan ikke du dø? Dette er det beste jeg noensinne har sett. Hvor bender du ikke X-Ray'er her, hvis han X-Ray'er? For jeg så ikke, sånn. Jeg mener, han er i full diamond, han har... Åja, da er han automatisk X-Ray'er. Jeg mener, jeg så han, jeg har ett evidence av en X-Ray'er, eller K-Finder. Han har jo mye cobblestone. Har han? Oi. Ja! Ja! Oh my god! Vær så snill! Hva er dette for noe?